Hei! Jeg er tilbake igjen etter en måneds pause fra YouTube, og i denne pausen så fikk jeg tid til å gå litt inn i mitt eget sinn og finne ut av litt ting. Hei Martin, du vet i videoene dine? Ja. Du er norsk. Snakk norsk. Så derfor kommer jeg til å snakke norsk fra nå av. Så til dere som ikke forstår norsk, ja. Ha det bra. By the way, jeg har lært meg ny motion graphic shit ting, så her kommer en ny, spennende, fet, majestetisk intro. Let's go. Og med det er videoen i gang. Så i dag skal jeg lage litt musikk, men alle lydene er hentet fra Super Smash Bros. Ultimate. Det er et perfekt spill å spille sammen med venner, et veldig partyspill, så derfor har jeg selvfølgelig hentet min beste venn. Hva var det du het igjen? Martin? Ja, selvfølgelig. Så da er det bare å dele en kontroll og sette i gang. Vi må jo selvfølgelig spille for å hente lydene. Du vet at jeg ikke er her på ordentlig, så jeg kan ikke ta den der. Ja, det stemmer. Så etter at jeg startet Super Smash, kunne jeg trekke en kabel fra hodetelefonutgangen på Switchen inn i en boks som kalles et lydkort, og deretter inn i PC-en for å ta opp alt av lyd som kommer ut av spillet da. Jeg måtte jo teste mine spillferdigheter, og ut av alle karakterene man kan velge, så er det bare en som skinner for meg. Det er Link. Mange gode barndomsminner med han fyren, så vi gjorde oss klare til å battle Jigglypuff. Og selvfølgelig, altså Link mot Jigglypuff, det kan jo bare gå en vei. What the fuck? Ja, det gikk jo ikke helt etter planen. Men jeg spilte noen runder til for å samle opp mer lyd, og til slutt satt jeg igjen med det her. Dette er hele lydsporet fra alt jeg tok opp mens jeg spilte Smash. Videre så lette jeg etter lyder jeg synes var kule, og klippet de ut, som for eksempel den her. Etter å ha gjentatt den prosessen en god del ganger, satt jeg til slutt igjen med en mappe med diverse lyder hentet rett fra Smash. Disse lydene blir jo også omtalt som samples. Og det er altså de jeg skal bruke til å mekke noe musikk nå. Jeg har ingen anelse om hva vi skal lage, så det blir et morsomt eksperiment. Alright, så som dere kan se her, er det en del forskjellige lydeksempler, og det er disse lydene jeg hentet som vist tidligere. Dette er de lydene fra Super Smash som jeg tenkte å bruke. Så vi kan trykke litt her, og høre litt av de forskjellige lydene da. Videre så har jeg ført det over til keyboardet, sånn at når jeg trykker inn en tangent, så kommer lydene. Og så tenker jeg bare at du kjører på med variasjon på en beat. 3, og... Kanskje jeg bare skal flytte alle dine hit. Men jeg tror vi bare først som sist så skal vi fikse den bassen, for den er veldig gjørmete, og den tar opp veldig mye plass. Så vi bare kompressor, dynamics. Vi bare tørker den sånn skikkelig sammen, sånn at vi får litt mer impact i den greia. Ja, Etter å ha kommet over sjokket av hvor sinnssykt heavy den bassen ble, så innså jeg at jeg må jo ha noen melodi og noen akkorder. Så jeg lette gjennom hele lydbiblioteket for å finne noe som kunne funke til det. Men de aller fleste lyder fra Smash er bare støy og bråk på en måte. Men jeg klarte i hvert fall å finne lyden fra pokerballen som funket. Den har en sånn særskilt tone akkurat i det ballen åpnes.
Den kunne jeg drive og tukle litt med. Pitche den litt sånn opp og ned i pitch. Tukla med litt andre ting. Satte over til keyboardet og gjorde så jeg kunne spille det samtidig. Og det låt sånn cirka sånn her. Så gjenstod det bare å arrangere det her litt og sette ting sammen sånn at det ble en låt til slutt. Sånn. På en måte. Jeg synes det her var sjukt vanskelig. Men without further ado... Three, two, one.